Men jeg er veldig klar for å komme I gang, da. Nei, hva heter du? Jeg heter Knut Marius Kjupvik. Og du kommer fra? Tomrefjord, litt utenfor Molde. Tomrefjord, ja. Det må være klare. Dette her var fantastisk. Det er så mye overskudd I måten du synger på. Og da har du så mye ekstra energi til å formidle det som skal formidles. Så det var liksom ingen overraskelse når jeg så deg I forhold til når jeg kun hørte deg. Det var på en måte veldig mye av den samme opplevelsen, så det jo enda morsommere å se deg, naturligvis. Jeg synes det var veldig morsomt, og jeg tror du definitivt har noe til for konkurransen. Det var det man kaller perfekt pitch I mine ører. Altså, ingenting å sette fingeren på I det hele tatt vokalt. Altså, du leverer jo bare som... Ja. Og når man så snur seg og ser at du har hele fysikken med, altså det alt for få sangere som forstår å bruke kroppen sin også, og hvor mye det kan altså hjelpe vokalen. Og du helt løs, du har jo så mye selvtillit. Og det var veldig, veldig deilig å se. Så jeg håper jo, jeg skal ikke plage deg med en lang salgstale, men jeg håper ydmykest at du kommer på mitt lag. For nå det jo en gang sånn at når både Lene og undertegnede gjerne vil ha deg på vårt respektive lag, så det opp til deg å velge. Så vær så god. Tusen takk for det. Jeg har I grunn tenkt over at det hadde vært veldig kult å samarbeide med det Lene fra før av, og ikke noe mindre nå, så det hadde vært dritkult. Begynte å grine nå, da. Ja, jeg begynte å grine, gjorde jeg. Ja, vi snakket om at du kanskje fikk en tår I øynene, ja. Så det var, jeg synes vi så det på, det var veldig koselig, da. Herregud. Det nydelig. Ja. Jærlig bra, gøy å se noe med så jærlig utadvendt selvtillit. Det var helt utrolig om du skulle se, altså. Ja, det lå helt utenpå, altså.